Kom ut! Kom ut! Kom ut! Kom ut! Kom ut! Kom ut!
Kom igjen! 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 Kom igjen!
Kom igjen, kom igjen!
Kom deg etter Stian. Hva skjer? Men bra, fortsett. Nei, vi følger opp. Riktig rygg der. Yes, fint. Kom igjen, bra forsøk! Bra, Erik! Hva blir følgende? Tommy går inn og stopper, Patrick stopper, Sindre tar bekken, og så tar Markus den andre bekken. Agni og Matti Martin tar Tobias Hengene, Jørgen Helto, Thomas Hengene, Rokke Tia. Fyll på nå! Erik Emil, jeg må inn! Meteren. Inn deg, Silja, I tilfellet når du ruller litt oppover. Bra, Sigurd! Legg den ned og trille!
Ta til, ja. Kom ut! Kom ut! Kom ut! Bra trykk! Pau, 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 pau! Prate! Prate! Kom ut! Stek! Tre meter, tre meter! Fint! Han er med! Rekker det, rekker det! Kipa der, kipa der! Rulli, rulli! Kom opp da! Kom igjen! Ja, kom litt over! Gå innover, Stek! Greit, greit! Jonna ned! Trykker den, trykker den ned, ja, sånn ned. Ned og sånn, ned og sånn. Stian! Stian, kom etter, Stian! Bra, Stian! Bra, du har satt, da! Fint igjen! Kom opp! Litt ned, få han ned deg. Kom etter, kom etter, kom etter! Stian, kom etter, kom etter! Kom igjen, kom opp, kom opp! Ja, holder det! Skyv over, skyv over, skyv over! Hvor høy skal Lars gå? Gå, så langt! Jeg skal ikke dekke det. Nei, han roper. Ikke gå hjem, der han roper. Ikke dekke det. Gjør det! Bra, bra, bra steg. Neste, neste, fram, fram. Inn her i midten. Nå går den andre, en andre. Stian, hjem og stjen. Kjører vi. Hele veien, hele veien. Da skal jeg ha en bra jobba. Rolig, rolig steg. Sånn, alt kontra. Og så gå, og så gå. Bra, bra, bra. Inn. Stress opp, stress opp. Der er vi. Bra! Fram! Bra, kom etter nå! Tøffere, tøffere! Og rolig, Matthew. Skive!